Denne episoden gjort mulig av Toyota Sør-Vest, Jæren Sparebank, privatmegleren Jæren og maskinering og sveiseservice. Toyota Sør-Vest åpner snart sine nye lokale på Kåsen. Hei, og hjertelig velkommen til Grønefed Kulturtun, som du kjenner bedre som Helgåleiren. Jeg har allerede glemt at det heter Helgåleiren, nå er det Grønefed Kulturtun. Det er i hvert fall åpnet siden, og i dag blir det fyr i peisen, for nå skal vi inn og drysse med skambakt. Tar overhånd når dæmoner står på samlebånd. Det lite du kan si, så sorry for at jeg sånn. Sinnet blir irrasjonelt, jeg forsvinner, blir dysfunksjonell. Dykke inn i mitt innerste ego, har ingen selvkontroll. Når mørket tar over hånd. Sorry, jeg irrasjonell, men du holder forte. Sorry, jeg irrasjonell, men du holder forte alltid. Thank you.
Det var for en evighet med kveldens gjester. Skambang, velkommen skal dere være. Takk, Brikt. Terje Hansi. Jonny, du er også veldig velkommen, men jeg trenger deg jo bak der, det vet du. Yes. Det er en litt sånn spesiell sending, for her og nå er det 20. januar, men for deg så er det mars. Ja. Så de vet jo egentlig svaret på mye av. De som ser på nå, de har fasiten. De har fasiten. Leide turné, ja. Ble plate godt mottatt, likte dine. De har kanskje blitt kjent litt med plater. Og for oss er denne helt ferske. Den henter vi i Stavanger på vinyltrykker i Tea Time i dag. I dag. Ryggende ferske gjærtegn, fortell. Det er jo en historie det også. Vi har i hele år drevet og preprodusert en sånn god gass rockeplate. Og har lagt demo på den og hadde avtalt tid i et fett studio i Oslo. Med Roar Nilsen, han som har produsert denne plate også. Og så når da vi var der i sommer, så så vi litt i kula. Og så så vi kun mørke. Ja. Ja. Vi tenkte at 2021 blir ikke heller normalt. Vi innså jo det. Å reise rundt på sånn god gass rocketurné med sittende publikum 50, 10, 5 mann, det vet du jo ikke. Det er en jævlig dårlig kombo, rett og slett. Det har vi ikke lyst til. Men vi har lyst til å spille. Og med erfaringen vi fikk fra Plato før 1994, så ser vi at vi kan spille for sittende publikum. Men vi må spille en litt annen type musikk. Ja. Så derfor så ombestemte vi oss en vega før vi skulle i studio, og så tenkte vi, skal vi ikke bare heller fortsette å utforske andre rom da, andre musikalske rom. Så vi la ifra oss en del dogme fra 1994, der Megan Segel kun skulle spille kassagitar. Vi har lyst til å spille konserter, og sangene på denne platen lar seg framføre foran et sittende publikum. Så det er på en måte et slags koronatiltak. Rett og slett. Ja, musikalsk koronatiltak. Hans Segel, du har spilt med elgitar. Vi fikk åpnet litt for elgitaren, ja. Ja. Ikke så mye vreng? Mindre vreng enn normalt, ja. Mer klang enn normalt. Mer klang, og ja. Du har spilt en del baritongitar. Ja, tongitar, ja. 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 Det fikk dere jo se på den første sangen her. Da spiller han sikkert baritongitar. Hva er en baritongitar? En baritongitar er en gitar som er stemt lavere enn en vanlig gitar, så det handler litt i frekvenserne mellom en bassgitar og en elgitar. Så du slår på en måte to strenginstrumenter i en? Ja, ja. Man trenger ikke bare siste hvis vi kjører rundt på denne pakken. Nei, nei, nei. Hva vil du si gjærtegn i forhold til 1994? Hvor ligger den? Den er nok mer elektriske. Ja. Men der er både ting med litt energi, men mye sånn store, flotte lydbilder. Mm. Jeg spiller en del kassagitar fortsatt. Fokus på melodi og tekst og god lyd. Første sangen kjente vi jo igjen. Ja. Er det cover av dere selv, alt? Nei, det er hovedvekt. Altså forskjellen på den forrige og denne også. Altså 1994 var jo coveret av oss selv. Ja. Denne gangen så har vi tog med noen gamle sanger som hadde lyst til å gi et nytt liv. Mm. Men så er det hovedvekt av nye sanger, helt nye sanger. Ja. Som vi da møtte opp i studio og lagde på ny. Og vi visste ikke hvor vi skulle hen den dagen. Vi visste bare at denne sangen som vi jobber med, hvordan skal vi jobbe med den? Svaret fikk vi på kvelden. Vanligvis så har vi jo preprodusert, altså det vil si å ha spilt inn og jobbet med dem på forhånd. Og da vet vi jo hvordan de kommer til å høres ut. Bare at de får bedre lyd når vi spiller dem inn. Ja. Mens nå visste vi jo ikke hvordan sangene skulle høres ut. Og heldigvis hadde vi to studioperioder, for at vi traff på 6 og bommet på 4. Så fikk vi rett opp igjen de 4 siste på den siste perioden. Og nå har vi en blad her vi står veldig inne for. Toyota Sør-Vest åpner snart sine nye lokaler på Kåsen. Den liten sånn en fun fact om 10 av 10, er det ikke det? Ja, det kan du si. Jeg lurer på det. Hvis vi skal røpe det. Ja, men nå er det jo så langt ute at folk er sikkert funnet ut av det. Ikke sikkert, det er jo helt umulig å høre. Nei, det var faktisk umulig for meg, for ja. Selv om Jonny hadde sagt det, ja. Så hørte jeg det ikke. Nei, men det går ikke, egentlig. Men vi vet det. Ja. For det, vi bygger jo om akkordene, vi bygger jo sangen på ny. Ja. Sånn at selv om noen av akkordene minnes, så blir det også lagt til nye og trukket ifra. Og sånt, liksom. Men 10 av 10, det var egentlig et forsøk på å gjøre Malin om igjen. Ja. Men når vi sang Malin på det kompet, så funker ikke det i det hele tatt. Så i den perioden mellom den første og andre innspillingen, så gikk jeg hjem, og så lagde jeg en ny melodi og en ny tekst.
Og det har litt med at Jonny insisterte og begynte å snakke om at vi skulle gi den instrumental. Tror jeg det er trikken litt. Ja, altså det var vel med så resten av bandet så det sa snakket og kompet var så bra. Vi likte så godt det som skjedde der. Det var veldig bra musikk. Ja, det var det. Jeg hadde ikke lyst til å bare slippe den sangen. Nei. Så det, vi insisterte på å lage den, og så ble det jo da en singel. Ja. Og melodien har jo ingenting med den sangen som var da. Men sant, sånn er det jo. Altså, alle popsangene i verden er jo lagt på de samme akkordene. Det er jo eksempel på det. Det er en sånn band står på TV og spiller en samme akkordrekke, og det er de 100 største hits som går på den samme, liksom. Så det er jo egentlig ikke noe nytt. Nei. Det er blitt en enormt bra låt, da. Takk. Det er det. Nå skal dere på turné. Forhåpentligvis. Bank i bordet. Hvor går den? Skal du fortelle litt om turnéen? Du sitter jo og produserer turné om dagen. Med klump i halsen. Med klump i halsen. Dette er jo som sagt, dette blir jo filmet i januar, så vi vet jo ikke hva som skjer. Men hvis alt går til planen, så har vi rundt 25 jobber rundt i hele Norge. Ja. Fordelt på 6 uker. Fordelt på 6 uker. I februar og mars. Ja. Skal vi fra sør til nord? Du holder litt igjen på flybillettbestillingene til Norge. Det er risky business dette her. Det blir jo forhåpentligvis Norge. Og heldigvis så bor vi i Norge, og de har lovt at de skal åpne for en sånn stimuleringsordning på konsertene også, som gjør at vi kan betale folk for å bli med på tur. Så det er noen sånne viss her. Vi er nødt for å få stimulering for å reise på tur. Vi er nødt for å ha plass å spille på. Ellers så går det jo ikke. Nei. Det er ganske mange folk i arbeid som selvfølgelig skal ha betalt. Mm. Ja, jeg håper for all del at det blir mulig. Jeg savner å gå på konserter. Så alldeles. Men hvis jeg får spørre litt nerdig, det er jo nå klar i platta. Nå når du skal ha dette ut til folket, hvordan jobber dere med det? Nei, det er jo sosiale medier. Jeg har jo fått en viktig rolle oppi alt. Vi driver jo å produsere videoer selv om dagen. Vi har jo heldigvis han Jonny der. Mm. Så vi har lagt et litt sånn produksjonsselskap. Vi har vel lagt 4 videoer på denne platen bare. På relativt korte tid. Så det er en ting som innhold, vi må sørge for å lage godt innhold da, til internett. Ja. Planen nå, jeg vet ikke, det får vi jo se da, om det ble sånn. Men en av ideene er jo at vi skal ha, siden det ikke er platebutikker lenger, så skal vi ha den releasehelgen, så skal vi ha flest mulig butikker som selger plater. Ja. Så vi var i kontakt med ganske mange allerede, en type barer, kanskje gule ting, kaféer, og så har vi tenkt oss å gi en køtt av salget da, til de plassene som kanskje trenger litt ekstra, og så er det en vinn-vinn. Ja. Plater blir synlige, så mange plasser som mulig, og så er det kanskje en liten sånn motivasjon for å selge plater også. Ja. Klart det. Mm. Det er jo våre et av veldig få band jeg vet om som faktisk har hatt en del konserter nå i det siste året. Hvordan er den opplevelsen vår? Det var jo, vi kom jo i februar i fjor, var det da, vi skulle på turné. Der med bussen og pakka, og alt var klart. Og så får vi jo beskjed om at alt er stengt. Det som skjer da er at vi klarer jo å flytte hele den turnéen til høsten. Men, og ikke bare det, men vi øker faktisk spilleplasser også. Ja, for med den 1994 så plutselig så kunne vi skalere. Ja. Med litt sånn mer ned på akustiske ting og sånn, så vi endte jo opp med å gjøre en del triojobber. Ja, vi gjorde jo veldig mye triojobber, ja. Og når vi kunne gjøre triojobber, så var det flere plasser som meldte seg på og ville ha det. Sånn plasser som vi ellers aldri ville ha spilt, sannsynligvis, som ikke hadde past. Så det kom jo noen sånn gode ting ut av dette også. Ja, jeg synes det, ja. Og ja, åpnet noen andre dører. Vi summerte jo opp jordmjøler og meg og deg. Mm. Og det var egentlig ganske øvrigt det selv, hvor vi egentlig klarte å få til, ja, på tross av situasjonen. Mm. Men det var fordi at vi kunne skalere ned, og vi hadde blant annet med oss en lydmann som også var trommis. Ja. Så han satt på scenen og styrte monitor og klanging, Arne Andersen. Og så hadde vi en dugnadsgjeng på blås, som vanligvis ikke lever av å spille musikk, så de syntes bare det var kjekt å være med. Altså, da var vi jo plutselig 7 mann på scenen da, og spilte veldig fine konserter, synes vi selv. Men hvor mye lengter dere etter en svette rockekonsert igjen? Møye. Ja. Det er jo ikke å legge skjul på at
det er det som sitter i blodet. Selv om dette som holder på med nå, 1994, og nå, ja, det er jo på en måte ingen fallitterklæring. Det er ingen, ikke noe offer. Ikke noe offer å gjøre de tingene, for det er kjempekjekt. Mm. Det lar oss jo utvikle oss som band, da. Så vi hadde jo sannsynligvis ikke gjort den platen her. Hvis ikke situasjonen var sånn, så jeg er veldig glad for at vi har fått gjort denne platen her. Mm. Men det er et sammen, ja. Det er et sammen. Hvis jeg leser litt i mellom linjene her, så er det jo noe sånn å forstå at den dagen korona er ferdig, så har dere en rockeplate som det ikke er spilt inn. Vi har booket studio i august, og da skal den spilles inn. Og så, så skal 2022 være bra. Yes. Det får bli siste ordet herifra. Vi skal få høre en sang til. Kan du fortelle litt om den før vi... Ja, det er jo en trio-variant av en rockesang, egentlig. En av de få liksom, opptempo-sangene på bladet, etter SOS. Ja, jeg liker egentlig ikke å si så alt for mye om tekstene, men det har blitt en ganske sånn, fengende, god pop-rock-sang. Ja. Har du noe tilføye, Hans? Nei, vi har jo faktisk spilt den live med fullt band, og det... Det svinger. Det svinger. Det var deilig. Ja, det var... Ja, da fikk jeg litt av den rockefoten som du spurte om i sted. Ja, ja det jeg så det. Du fikk rockesjokk på julebredden. Så bra. Ja, det var herlig. Du får en sang til, og så kommer vi tilbake neste vega med et nytt band. Følg Næring på Jæren Facebook, NPJTV på YouTube, og npjtv.no på cyberspace. Så snakkes vi. Jeg liker at Johnny nikker anerkjennende hver gang jeg sier cyberspace. Yes! Det var fint.
Tusen takk for at du så på og var med dere denne veka. Neste veka blir det Frostbite. Ungdommen selv skal her på Ogna scene. Vi snakkes da. Denne episoden gjort mulig av Toyota Sør-Vest, Jæren Sparebank, privatmegleren Jæren og maskinering og sveiseservice. Toyota Sør-Vest åpner snart sine nye lokaler på Kåsen.